Er der Vorstand? Amine! Slutt! Jeg blir kvalm av deg og forskjellen deres! Drit og dra og... Didos er meg! Drit og dra! Amine! Idiota! Hva tror du kategorien sier? Og jeg sa emoten din skulle være på. Si Arne til meg at du får ben. Klarer ikke du å si Arve, så er det ben. Ok, sånn seriøst. Drit og dra og... Didos er meg! Drittunga? Helvete altså. Går det an å oppføre seg egentlig? Slutt og doss med meg. Slutt med det! Nord-Norge? Nei, jeg er fra Midt-Norge. Er det mulig å oppføre seg, eller? Er det faen meg mulig? Er det faen meg mulig å oppføre seg? Hør eller? Er det faen meg vanskelig å oppføre seg? Ja, tydeligvis er det vanskelig. Og drit og dra og drit og didos meg nå. Legges him, nei, det er nok fordi det er noen som... Du var didos meg! Så drit og dra! Jeg mener! Du har en blikken før. Jeg blir kvalm av deg oppførselen, dukkes! Jeg blir kvalm av jævla dårlig oppførselen her. I chatten, altså. Chatten sin oppførsel blir jeg kvalm av. Jeg mener det. Drikke før det blir banna! For jeg troller i min kjem! Jeg mener! Du får... Vær så god, ha det! Du er utvist! Ha drit og dra! Hvorfor så trollunge? Dem som troller blir bannet! Kall meg troll og du er bannet! Herifra! Det er like før emotonene kommer på igjen! Idiota! Som ikke klarer å høre deg! Takk for den da! Trollunger! Og så klirer vi satt igjen, fordi at ingen klarer å oppføre seg. Altså, subs kan også bli bannet, altså. Jeg bare sier det. Kall meg astma, Arva, og det er bønn. Kidnapp, hysj på deg. Du blir bannet. Si at jeg er fra tunnel, og du er bannet herifra. Jeg mener! Slutt! Sånn oppførsel gidder ikke jeg i chat. Er det forstått? Slutt å være så jævla trolma! Den som fyrer meg er dokker! Den som plager meg for bønn! Det samme gjelder deg med et mørse, jeg mener. Du har vært med på trollet du, og jeg ser det. Jeg har sett brukeren din sin melding. Du har ti timeouts! Og det er fels som troll. Jeg ser det. Se hva du har skrevet. Fy faen, fett det er dere. Nå er ikke du velkommen mer. Ikke på Discorden min engang. Du er så idiot. Ha på deg. Og melding til Adri. Grunnen til at jeg klikker i vinkel er fordi at noen de var krolle med nøtter mitt. Gi faen. Opplag meg.